Da får jeg ønske velkommen herfra i Akersgata 45, hvor vårt hovedkontor i Nordnett holder til. Her i dag skal vi ha et nettmøte med Investec, og med meg på linjen har jeg forskningssjef Geir fra Investec, som vil gå gjennom da tekniske på markedet, både i Norge og Sverige, og så gå gjennom en del spennende aksjecase også. Så jeg håper du er med meg, Geir. Ja visst, jeg er klar her, så jeg tenkte at vi begynner med å se veldig raskt på hovedindeksen på Oslo Børs først. Den er jo her på forsiden i løsningen. Og det vi kan se, det er at den ligger i en stigende trendkanal, i et kjøpsignal fra en dobbeltbunn, men hovedindeksen ligger i en stigende trendkanal. Så skal jeg vise en graf her. For Investec, vi holder jo på å forske ganske intensivt for tiden om hva som skjer med aksjer som gir forskjellige typer kjøps- og salgssignaler. Og denne grafen her, den viser hva som historisk har skjedd med aksjer som ligger i stigende trender. Denne blå grafen viser da at aksjer som har gått inn i en stigende trendkanal, eller ligget i en stigende trendkanal på dag 0, det har utviklet seg etter denne linjen da, de neste 3 månedene. Så i løpet av 3 måneder så har slike aksjer som da ligger i stigende trender steget med underkant av 6%. Mens aksjer som ligger i fallende trender, de har hatt en temmelig sidelengs utvikling og gått mye svakere enn hovedindeksen. Hovedindeksen er denne sorte linja i gjennomsnitt. Så det er basisen for veldig mange av de anbefalingene som Investec gir, og som da er tilgjengelig i Nordnett-løsningen. Å finne aksjer i stigende trender og bruke den meravkastningen som det statistisk har gitt for å gjøre gode investeringer. Men vi skal gå litt nærmere inn på hovedindeksen først, før vi ser på enkeltaksjer. Vi ser jo da, som sagt, at hovedindeksen ligger i en stigende trendkanal. Og det signaliserer jo at hovedindeksen skal fortsette opp og fortsette innenfor denne stigende trendkanalen. I tillegg så er det gitt kjøpsignal fra en dobbel bunnformasjon, og det er også et signal om at optimismen hos investorene øker, og at kursene skal stige videre. Det som er negativt, hvis vi skal kunne si noe om det her på Oslo Børs, det er at kursen ligger nå rett under denne motstanden ved 6,22. Så det kan presse kursen noe på kort sikt, men på den andre side, hvis når kursen bryter opp gjennom dette nivået, så blir det utløst et nytt kjøpsignal. Så det er ikke direkte et salgssignal at den er nær motstand, men det er mer et nivå å være oppmerksom på. Tilsvarende så er det støtte her ved 608, eller vi kan se også ned mot 604 hvis vi går på det kortsiktige grafen. Og det er da et annet nivå å være oppmerksom på. Hvis kursen skulle bryte under 608 eller 604, så blir det utløst et salgssignal i hovedindeksen. Men sånn indeksen ser ut nå på denne grafen, så er den svagt kjøp. Vi har flere kriterier når det gjelder å se på markedet, hva vi tror fremover. En av de, det er HEFSE-indeksene. Det er også kalt optimismeindikator. Og den viser hvor mange prosent av aksjene som har gitt kjøpsignal som det siste signalet. Og denne langsiktige HEFSE-indeksen for Oslo Børs, den ligger nå på 57,7 poeng. Så det viser at det er litt over halvparten av aksjene som har gitt kjøpsignaler, som da gjerne oversettes med at det er litt over halvparten av de langsiktige investorene på Oslo Børs som nå er optimister. Den har jo hatt en fin stigning her fra i fjor høst, så det er en økning i optimismen hos investorene på Oslo Børs. Vi ser også på innsiderne, hva innsiderne på Oslo Børs gjør. De rapporterer jo inn til Oslo Børs når de gjør handler. Og siste måned så er det rapportert 92 handler, og 72 av de har vært kjøp, og 20 har vært salg.
Så det har vært da 78% av de handlene som er rapportert siste måned, det har vært kjøp. Så det betyr jo at de aller fleste av innsiderne som rapporterer til Oslo Børs, de som da sitter på direktørstillinger eller i styre til bedriftene eller andre nøkkelposisjoner, de er positive. De kjøper aksjer for de tror at kursen skal stige. Og siste kriteriet vi ser på, det er hvordan børsen historisk går. Altså over et år, hvordan har Oslo Børs utviklet seg historisk? Så ifølge denne grafen så har jo vinteren og våren vært en veldig positiv periode. Nå er vi omtrent her, mot slutten av mars. Men april har vært en veldig god periode, og også mai har vært en positiv periode historisk sett for Oslo Børs. Så de nærmeste månedene foran oss, de har historisk gitt en god oppgang. Så det er litt mer sidelengs på sommeren, litt fall på høsten, og så veldig positivt igjen mot slutten av året. Den nærmeste tiden så er det altså positive indikatorer her også, ut fra hvordan Oslo Børs har gått historisk sett. Så samlet så er vi i Investec svagt positive til Oslo Børs på 1-6 måneders sikt. Og så skal vi da se litt på hvordan man kan finne de beste aksjene i markedet akkurat nå. Da har vi en veldig enkel metode, i hvert fall hvis man skal følge våre anbefalinger, så er det å se på modellporteføljene i Norge, eventuelt andre land i Norden. Så jeg skal også gå gjennom svenske aksjene og svenske modellporteføljer etterpå. Men aksjene i modellporteføljen, det er gjerne aksjer som da er i stigende trender, og som da historisk har fått en god avkastning, ifølge den forskningen som vi holder på med. Så det er et veldig viktig kriterium når vi finner aksjer som vi anbefaler å kjøpe. Man kan gjerne bruke fundamental analyse i tillegg, og da slå opp selskapet, for eksempel Norsk Hydro, og se hvordan ser den analysen ut. Jo, den ligger i en stigende trend, ok, det får den mer avkastningen som statistisk gis. Og så er det noen andre kriterier. Støtte og motstand, volumbalanse og flere ting. Under grafene så vises det jo da en automatisk vurdering av aksjen, som forklares også med en tekst, hvilke forhold som blir lagt vekt på. Men en metode å finne aksjer, det er da også bruke fundamental analyse til å finne aksjer som er gunstig verdsatt, og så teknisk analyse til å time kjøp og salg. Så der er jo da alle aksjene, de er tilgjengelige i vår, eller Nordnets løsning med Investex-analyser. Daglig er det oppdatert en graf med anbefaling på hver enkelt aksje. Men vi bruker nå tiden i dag til å se på de aksjene som ligger i modellporteføljen, for det er blant de aller, aller beste som man kan finne i markedet nå. Den norske modellporteføljen den oppdateres hver fredag, så det er ikke helt ferske, alle disse anbefalingene som ligger her. Men fortsatt så er alle gode aksjer. Vi skal se på en som kanskje ikke ville blitt liggende i porteføljen hvis den skulle vært oppdatert i dag. Den oppdateres som sagt da hver fredag. Det som vi også kan si, det er at alle disse aksjene de ligger i stigende trender nå. Så da har vi et godt utgangspunkt i forhold til den statistikken som vi har gjort. Telenor, det er den første aksjen. Her er det jo en stigende trendkanal. Aksjen ligger fint inni den. Det er støtte på 148 kroner og motstand på 170. Så Telenor indikeres å fortsette å stige innenfor denne trendkanalen. Hvis den skulle bryte over 170, så blir det utløst et nytt kjøpsignal. Tilsvarende hvis den bryter under 152, hvis det er kortsiktig bunn her, da vil det bli utløst et salgssignal under 152, og et nytt hvis den går under 148. Men da er det også støtte på disse nivåene, sånn at aksjen da gjerne spretter opp om den får en reaksjon tilbake på kort sikt. Så det var Telenor.
så har vi Sparebank 1 Nord-Norge. Der er det igjen en stigende trendkanal. Og kursen har brutt over denne tidligere motstanden ved 40-41 kroner. Så det har utløst et nytt kjøpsignal nå, når den brøt opp. Det vi ofte ser, det er at kursen kan gå ganske raskt hvis den først bryter gjennom en motstand. Så strategien som Investec bruker, det er gjerne å holde på aksjer så lenge de er i stigende trender, selv om de nærmer seg motstand. Men i hvert fall Sparebanken Nord-Norge, den har da brutt opp, så den har utløst et kjøpsignal nå. Den går vel x utbytte i dag, så grafen her med disse verdiene kommer til å bli justert i morgen for å ta høyde for det utbytte som er utdelt. Skal vi se, neste aksje, det er Høg. Her har vi også en stigende trendkanal. Kursen den ligger nå mye nærmere gulvet i kanalen enn taket. Taket kom jo utenfor, ganske høyt utenfor grafen her. Og da er det sånn, når aksjen ligger nær gulv, så er jo oppsiden høyere. Men samtidig så er det høyere risiko for at man får et brudd ned. Så uansett om den ligger nær gulvet eller nær taket, så anses en aksje positiv. Det teller ikke mer positivt ifølge den automatiske vurderingen som Investec datamaskiner gjør, om den ligger nær gulvet eller nær taket. Den er i en stigende trend, og det er det som teller. Det vi også ser her for Høg, det er at den har en positiv volumbalanse. Det betyr at den har steget på høyt volum, mens den har falt tilbake på lavt volum. Og da er det kjøperne som er den aggressive part. De går opp i kurs for å få tak i det antall aksjer de ønsker. Så de er den styrende part når det gjelder å sette kursutviklingen. Og det er et styrkesignal. Og det bekrefter denne stigende trendkanalen. Og er også et signal om at denne aksjen da skal fortsette opp. Det er støtte her på 80 kroner og motstand på 104. Så foreløpig så er det jo langt til noen av de nivåene, og ganske langt til da nye signaler kan bli utløst. Og så har vi DNB. Her ser vi også, det er en stigende trend. Til motsetning fra Høg så ligger jo kursen her veldig nær taket. Men som jeg sa i sted, så er ikke det noe mer noen forskjell i forhold til vurderingen, så lenge kursen er inne i kanalen. Det som teorien sier, og som vi ofte ser, det er jo at hvis man får et brudd opp gjennom et trendtak, så vil aksjen fortsette å stige, men den vil da stige med en sterkere hastighet enn den har gjort tidligere. Så at den ligger nær nå, det øker da sannsynligheten for at den får et brudd opp, og da kan den gjerne fortsette opp enda raskere enn den har gjort tidligere. Uansett så er DNB da i en stigende trendkanal, og den er positiv på tekniske analyser. Altså se på dette langsiktige diagrammet, hvor fin trend DNB har ligget i over flere år. Så her ser vi at den ligger ganske midt i kanalen. Og den indikerer jo da å stige videre både på lang sikt og på mellomlang sikt. Disse langsiktige grafene, de pleier vi ofte å si at de egner seg best for analyser på 1-6 kvartaler, altså opp til 1,5 år, mens de mellomlange grafene, de egner seg best for 1-6 måneder. Så har vi Veidekke. Der er det igjen en stigende trendkanal. Kursen ligger fint inn i den. Den har jo steget mye kraftigere nå de siste månedene enn den gjorde tidligere. Så tidligere så var den i en annen trendkanal med da lavere stigningstakt. Den har nå blitt byttet ut med denne, som da har en mye sterkere stigningstakt. Hvis vi ser litt nede på siden, så ser vi her at den trenden som den ligger i nå, den har en stigningstakt på 273% per år. Så det er jo meget sterkt, og kan ikke regne med at den klarer å ligge i den over lang tid. Men akkurat nå så har den en, ligger fint i den trendkanalen og indikerer at den skal fortsette å stige videre innenfor den.
Hvis den skulle bryte ned, så er det fortsatt signal om at den skal stige, men da ikke like sterk hastighet som før. Så har vi Norsk Hydro. Den var jeg så vidt innom i stad. Den er jo en stigende trendkanal, så det er positivt. Her har vi noen andre kriterier som da trekker litt ned. Vi ser på volumbalansen her. Her er det tre røde piler. Så det indikerer at selgerne de har nå presset på en del for å bli kvitt aksjene sine. Hydro har falt på høyt volum. Så det er et usikkerhetsmoment. Det svekker denne stigende trendkanalen. Det som også er negativt, som den ligger akkurat her, så ligger den rett under denne støtten eller motstanden på 42,40. Når den er under det nivået, så er det teller det negativt og teller det som motstand. Men hvis den da bryter opp, så blir det støtte, og da vil det telle positivt. Men sånn Hydro ser ut akkurat i dag, så er det ikke sikkert at den ville bli beholdt i modellporteføljen hvis det hadde vært en oppdatering i dag. Men da kan jo hver enkelt investor gjøre sine vurderinger fra dag til dag, og velge å selge aksjer når man ønsker. Vi har også verktøy som jeg tenkte å se raskt på etterpå, som er topp 50. Det er et veldig viktig verktøy når det gjelder å finne kjøpskandidater, for å finne nye aksjer hvis da de aksjene man sitter på gir salgssignaler. Men først så tar vi også Protector, som er den siste aksjen i modellporteføljen. Her ser vi en annen ting som er et veldig viktig element i Investex-analyser. Det er kursformasjoner. Her er det en rektangelformasjon som da ga kjøpsignal da kursen brøt opp rundt 40 kroner, litt i overkant av 40 kroner. Og det er en situasjon som tilsier at nå er psykologien hos investorer i en sånn tilstand at kursen skal stige. Optimismen er økende, og det vil jo da gjerne medføre at kursene stiger, fordi flere vil kjøpe aksjen. Det har jo slått til her for fullt i Protector. Den har fortsatt opp, og den har gått mye høyere enn pilspissen, som indikerer et objektiv eller et kursmål for denne formasjonen. Og den ligger i en stigende trend. Og slike formasjoner de er jo kjøpsignaler, og de sier at aksjen skal stige til minimum dette nivået. Det er ikke noen indikasjon på at man bør selge når det er nådd. Det er da man snarere se om aksjen er i en stigende trend eller fallende trend. Og når en aksje har stiget, så er den jo gjerne i en stigende trend. Så selv om Protector nå har steget fra 33 til 64 kroner, det er nesten en dobling på rundt 3 måneder, så er denne teknisk positiv. Har vist et veldig høyt momentum, steget bra. Mange tenker at denne er dyr nå, men samtidig så er det en grunn til at den har steget. Det er stadig nye kjøpere som kommer til, og som har ønsket å betale mer for denne aksjen. Så vår forskning viser da at aksjer med disse karakteristikkene, stigende trender og også høyt momentum, som vises ved denne røde fargen på grafen, de skal fortsette å stige fremover, og de skal stige mer enn markedet. Så Protector er også en positiv aksje, til tross for at den har steget så mye. Så det var de norske modellporteføljeaksjene. Hvis man da ønsker å jobbe litt mer på egen hånd, finne aksjer ut fra andre dager enn modellporteføljen oppdateres, og kanskje har litt andre krav til likviditet eller risiko, så kan topp 50 være et veldig godt utgangspunkt. Her ligger jo aksjene sortert på en score, denne tekniske vurderingen som Investex datamaskiner gjør av alle aksjer. Så topp 50 det er da lista over de 50 mest positive aksjer, basert på denne automatiske rangeringen. Så høyt oppe på lista ligger nå Borregaard. Og her ser vi jo igjen at den har en stigende trend. Den har også brutt over denne motstanden, og den ligger vel nå i all time high, så det er kjøpsignaler. Både brudd opp gjennom motstand og all time high er kjøpsignaler.
Og vi kan også se her at volumbalansen er veldig positiv for Borregaard. Så alle disse tingene til sammen, de gjør at Borregaard kommer da veldig høyt på rangeringslista nå. Ja, jeg tror vi går videre til Sverige og ser på hvilke aksjer som er positive der. Markedet først, ikke så veldig ulikt Norge for så vidt, men det har steget mye mer enn Norge. Det er jo mye på grunn av at olje offshore veier så tungt i Norge, og det har hatt en svak utvikling. Så Stockholm-indeksen har jo satt rekordnivåer gang på gang i år. Ligger en fin stigende trendkanal nå, og indikeres en videre oppgang her. Modellporteføljen, der har vi den er oppdatert i dag. Så i dag så er Betsson det selskapet som kom inn. Her er det da en stigende trend igjen. Det er en felles nevner for veldig, veldig mange av de aksjene som er i modellporteføljene. Vi ser at den også har brutt over et motstandsnivå med 310 kroner, så det er da nettopp utløst et kjøpsignal her. I tillegg så er kortsiktig volumbalanse positiv, så den er da også positiv både på kort sikt og på mellomlang sikt. Det er mellomlang sikt som er det aller viktigste kriteriet når det gjelder modellporteføljen, som da tilsvarer analyser på 1-6 måneders sikt, eller utsikter på 1-6 måneders sikt. Men vi ser også litt på kortsiktige analyser og langsiktige analyser. Så langsiktig så viser også Betsson veldig fine signaler her. En kjøpsignal fra en stor rektangelformasjon og en veldig fin trendkanal som aksjen ligger inne i. Så har vi Intrum Justitia. Der er det også en stigende trendkanal. Ja, den har brutt over tidligere motstand med 236, og der er det nå støtte. Er like over det nivået, så det tilsier jo da at den skal reagere opp fra der den ligger nå. Og den skal fortsette å stige på lang sikt, i og med at den ligger inne i denne stigende trendkanalen. Så har vi Skistar. Her ble det gitt gode kjøpsignaler fra bunnformasjoner på høsten i fjor, i oktober-november månedsskiftet, som da signaliserte at aksjen innledet en stigende trend. Og kursen ligger fortsatt fint inne i denne trendkanalen. Vi ser volumbalansen er veldig positiv, så her er det mange kriterier som tilsier at Skistar skal fortsette opp. Så har vi Concentric. Der er det også en stigende trend. Det begynner å bli litt kjedelig kanskje, alle disse gjentagelsene. Men det er dette altså, som statistisk viser seg gir veldig gode resultater å kjøpe aksjer som ligger i stigende trender. Og da tilsvarende holde seg unna aksjer som ligger i fallende trender. Men Concentric ligger også i en stigende trendkanal. Det blir kjøpsignaler her da den brøt over 100 kroner omtrent. Nå ligger den i høy nivå på chartet. Ikke noen motstand på oppsiden, så den kan gå ganske raskt videre. Vi ser også volumbalansen her er positiv, så det styrker da disse fine trendsignalene som aksjen har gitt. Så har vi Nordea Bank. Her har vi en aksje som har brutt opp gjennom taket på denne trendkanalen. Og signaliserer da at den skal fortsette å stige, men med høyere hastighet enn den har gjort. Og så på Nordea så er det en positiv volumutvikling. Så har vi Loomis. Her har vi hatt en stigende trend i lang tid. Konsoliderte gjennom ganske store deler av fjoråret. Ga kjøpsignal her. Først faktisk et salgssignal her med bruddet under 194, men det ble reversert, og den ga kjøpsignal ikke så lenge etter. Så sånne kjøpsignal som kommer etter falske salgssignaler, det er veldig sterke signaler, har vi sett. Så den ligger i en stigende trendkanal, den har gitt kjøpsignal, og den signaliserer da at den fortsatt skal stige. Så var det Indutrade som var den siste aksjen i dag. Her har vi en aksje som har ligget i en sterk stigende trend.
Den har steget, har ligget i denne i flere måneder, men den har også brutt opp nå. Så det signaliserer jo at den skal stige enda kraftigere enn den har gjort. Skal vi se, den trenden, den stiger med 121% i året. Så hvis den fortsetter i denne takten, så stiger den med 121% i løpet av et år. Nå har den da gitt signal om at den skal stige enda raskere. Det er først og fremst på et kort sikt. En aksje kan stige så lenge, men uansett så er det et positivt signal. Så det var gjennomgangen av enkelte aksjer, og det er mange av de aksjene som vi mener er de aller, aller beste aksjene man kan investere inn i markedet nå i dag. Og disse anbefalingene de er med utgangspunkt i at man kjøper og holder en aksje mellom 1 og 6 måneder. En aksje kan jo gi kjøps- eller salgssignaler fra dag til dag, så vi mener det er viktig å følge opp investeringene ganske hyppig, selv om man har en langsiktig investeringshorisont. Så det var det viktigste jeg hadde nå her, Tommy. Yes, da kan vi jo Da kan vi åpne opp for noen spørsmål, Geir. Og til dere også som har noe på hjertet eller noe dere lurer på, så er det da bare å skrive inn disse spørsmålene til oss nå. På dette kontrollpanelet deres på skjermen så er det muligheten da til å skrive inn i dette chatfeltet. Men jeg har fått flere spørsmål angående da disse stigende trendene, Geir. Er det sånn at alle anbefalingene deres er basert i all hovedsak på aksjer som ligger i stigende trender? Vi har fire hovedkriterier som vi vektlegger sterkt når det gjelder de analysene vi gjør. Det er jo datamaskinene våre som vi har lagd algoritmer for, som lager disse anbefalingene i utgangspunktet. Men stigende trend, det er en av de fire kriteriene som teller veldig sterkt. Det programmerte vi inn i algoritmene med basis i teknisk analyseteori. Det er jo jobbet med teknisk analyse over lang tid, og stigende trender har jo vært fra gammelt av sagt at det er en viktig indikator, og det er noe man besetter. Men det som vi har gjort, vi har jo sett hva som faktisk har skjedd, for det har det vært forsket lite på. Og denne grafen den viser da hva som faktisk har skjedd med aksjer som ligger i stigende trender, og de har da gjort det vesentlig bedre. Men andre kriterier som vi ser på, det er tre andre som også vekter ganske mye. Det er støtte og motstand. Jeg kan gå inn på hovedindeksene, kan vi se på de forskjellige tingene. Det er støtte og motstand. Så nå er det jo da motstand ved 6,22, og det teller ned. Så det er hovedgrunnen til at vi ikke har ren kjøp på hovedindeksen, det er at det er motstand her på 6,22. Og vi ser også at det er tre stjerner i grafen, så det er et relativt sterkt motstandsnivå. Det er mange ganger tidligere som aksjen eller indeksen har vendt ned fra dette nivået. Så støtte og motstand, det er da det andre kriteriet. Tredje kriteriet, det er kursformasjoner. Så her er det en dobbelt bunnformasjon. Det teller jo positivt. Det er ganske enkelt å se i grafen. Det tegnes en grønn pil. Her har vi da en lite salgssignal fra en dobbelt opp, som da vil være negativt. Men det er lenge siden, så den teller ikke. Men det er doble bunner, det er rektangelformasjoner, og det er hode og skuldre, omvendt hode og skuldreformasjoner. Så i de grafene, skal vi se, vi kan gå inn på protektor. Her hadde vi jo da kjøpsignal fra en rektangelformasjon, så det er med da å telle opp for protektor, til at Protector har en positiv analyse. Og de forholdene som det blir lagt vekt på, de er kommentert her i teksten under grafen. Og denne teksten den er også skrevet helt automatisk av datamaskinene. Så det er den samme dataprogrammet som bestemmer tekniske scoren, som da tilsier om en aksje skal ha kjøp eller salg. Det lager også denne teksten som da lister opp de viktigste forholdene som teller inn når det gjelder å bestemme denne scoren. Så da har vi vært innom tre. Og det siste kriteriet som er mye undervurdert, det er volum, volumbalanse, volumutvikling.
Så disse fire kriteriene til sammen, altså trend, støtte og motstand, kursformasjoner og volumbalanse, de teller over 80% av hele grunnlaget for den tekniske vurderingen som hver aksje da automatisk får i Investec-systemet. Så har vi et nytt spørsmål, Geir, som går litt på det med salgsanbefalinger. Plukker dere også opp det, og har dere noen konkrete salgsanbefalinger? Ja, vi har jo det. Vi har også noe som vi kaller hold deg unna porteføljen. Den er ikke tilgjengelig i Nordnets løsning, men skal vi se, topp 50. Her har vi et valg som man kan da velge salgskandidater i stedet for. Så får man da opp aksjer som stort sett da ligger i fallende trender. Vi kan se på en her. Gangralf, fallende trend, brutt under støtte. Så det er jo gjerne de motsatte kriteriene av det vi ser på i forhold til kjøpskandidater. Men hver enkelt aksje har altså en anbefaling. Så er det bare å taste en ticker, så får man opp grafen, og man kan lese anbefalingen her nede. Så har vi også fått flere spørsmål, Geir, som går litt på en del aksjer du ikke har nevnt. Mange lurer jo på hva som skjer innen oljeservice om dagen. Ja. Det er flere som lurer da på ulike aksjer innen oljeservice, alt fra Sidrill og de mest kjente og litt nedover. Men også om du kunne si litt om det finnes noen positive utsikter i den type aksjer. Ja, det som er å si, det kan egentlig sies ganske godt ut fra denne grafen her. De aller fleste aksjene innen olje- og oljeservice, de ligger i fallende trender nå. Altså nå på dag null, når vi er her. Fallende trender, det er da de får en historisk utvikling ifølge denne røde kurven. Så de aller fleste aksjene innen olje- og oljeservice, de skal få en svak utvikling framover ifølge den statistikken som da er lagd på basis av kurser helt tilbake til 1996. Så alle aksjene som har vært på Oslo Børs i denne perioden er grunnlaget for denne statistikken som vi ser. Jeg kan bare raskt referere hvilke aksjer som ligger i vår hold deg unna portefølje nå. Ja. Det er Electromagnetic Geoservices, det er Gangerolf som vi var inne om. Det er Dolphin. Jeg vet ikke hvor heldig det var. Det var vel ikke så gærent. Polarcus tenkte jeg på. Den er også i en fallende trend. Men Dolphin ligger der av Wilco Drilling, Sevan Marin, Kværner og Wilhelmsen. Så alle disse, dette er ja, olje-offshore-selskaper som ligger i fallende trender stort sett. Det er spesielt tre selskaper som vi har fått spørsmål om, og det er jo da Statoil, Sidrill og PGS. Kunne du bare slått opp de og sett hva systemet og programmet sier om de? Det skal vi gjøre. Her har vi Statoil først. Si det som er positivt da, først, det er at den har brutt opp gjennom denne fallende trendkanalen som er tegnet inn her. Og det er ikke noe kjøpsignal. Den har ingen stigende trend foreløpig, men det er mer et signal om at den skal falle svakere enn den har gjort. Ellers så ligger kursen nå rett under motstanden ved 143, og så litt motstand opp her mot 148. Så en del investorer vil nok selge hvis kursen tar seg litt opp fra dagens nivå, da de ser at den har vendt på disse nivåene tidligere, og at mange anser aksjen som dyr hvis kursen skulle nå disse nivåene. Jeg ser volumbalansen er litt positiv, så det er nok et signal om at folk er litt tilbakeholdende med å selge. Det er i hvert fall ingen panikk, og det er et signal som gjør den tekniske analysen litt mindre negativ. Men vi er automatisk, så sier systemet her selv. Hvis vi ser på kort sikt og lang sikt, tar høyde for litt detaljer, så vil vi kanskje ende på en svak selg. Men i hvert fall så er Statoil negativ. Og så var det Sidrill. Ja.
Her er det også en fallende trendkanal. Kursen har jo falt kraftig fra 241 til 77. Så den har falt svært kraftig. Men den ligger inne i trendkanalen, så den statistikken som vi har lagd, den tilsier jo da at CDI skal fortsette å falle. Nå er det noen positive momenter her. Det ene det er jo da støtten på 74. Og tidligere, når aksjen har vært der nede, så har den vendt opp. Den steg jo 30 kroner på en måned forrige gang. Den vendte opp fra det nivået. Det er det en del som husker, og kanskje prøver å få det med seg. Og da ligger og kjøper her, nær 74. Vi ser også at volumbalansen er positiv. Så det viser at når CDI-kursen går, så er det gjerne en del som hiver seg på for ikke å bli stående igjen utenfor. Så det er ikke udelt negativt her med CDI. Autoanalysen er watch, altså nøytral anbefaling. Men veldig mye er avhengig av hvordan kursen da forholder seg til dette 74-nivået. Hvis kursen skulle bryte under dette nivået, da er det nok mange som vil kaste kortene og bare komme seg ut. Så da kan aksjen fort falle videre. Men også da, hvis nivået holder, så kan den stige, og den har jo da en ganske høy oppside. Så jeg vil si det er høy risiko, en samlet nøytral anbefaling på Sidril nå. Og siste var PGS. Stemmer. Her viser analysen en fallende trend. Og automatisk så sier systemet selg, salgskandidat. Det er ingen støtte- og motstandsnivåer nær kursen nå. Den ligger mellom 33 og 49. Den har negativt momentum. Vi ser det er en liten grønn bit her på kursen. Forrige gang kursen ble grønn, var her først. Ja, altså da var det negativt momentum. Da var det mange som presset på for å komme seg ut. Så hvis vi skal følge det igjen, så står vi da foran en ganske så lang og kraftig nedtur. Vi har forsket litt på det også. Foreløpig resultaten der tilsier jo akkurat det. At når momentum er negativt, da skal aksjen falle videre. Så analysen vår av PGS, den er negativ. Jeps, det var... Vi har ikke fått inn noen flere spørsmål enn det, Geir, så da tror jeg vi lar det bli siste ord, og så tenker jeg avslutningsvis også å vise alle Nordnet-kunder også hvor man kan abonnere på deres handelsløsning som du har vist her på skjermen. Ja. Så da tar jeg bare tilbake den skjermen fra deg, Geir. Gjør det. Når du er logget inn på Nordnet, så kan du enkelt da gå på analyse og nyheter, og på venstre side der så vil du jo da finne Investec teknisk analyse. Og der ved å trykke på denne blå boksen med bestill Investec, så får du da muligheten da til å se mange av de samme grafene og chartene da som Geir har vist i dag. Og jeg gjør oppmerksom på at dette er en betaltjeneste, og den koster da 299 kroner per måned. Og det kan man jo enkelt da abonnere og enkelt avabonnere hvis man om formodning ikke skulle ønske det mer. Så det er jo i hvert fall mange som velger å teste det over en periode. Så med det, Geir, så vil jeg takke for din tid og din gjennomgang. Takk skal du ha. Og så holder jo da Investec da hver andre uke både kurs i teknisk analyse og gjennomgang av spennende aksjer på det skandinaviske markedet. Så da er det bare å melde seg på disse kursene, og de ligger jo da under våre tjenester, kurs og seminarer. Der vil du da finne både selskapsprestasjoner, seminarer, kurs, nettmøter med forvaltere med mer. Så med det så får jeg ønske alle en fin dag, og... Så høres vi snart igjen, og takk for det, Geir.